Trygghet et grunnleggende velferdsgode. Trygge mennesker i trygge hjem en forutsetning for at vi kan kalle oss et velfungerende demokrati og velferdssamfunn. Norge fortsatt et trygt land, sammenlignet med de aller fleste. Vi har fortsatt et lite og homogent samfunn med mindre sosiale forskjeller enn mange andre, og vi har stor tillit til hverandre. Den nordiske modellen fungerer og et resultat av vekslende regjeringers og stortingsflertalls arbeid. Sammen med en velfungerende velferdsstat med balanse mellom offentlig og privat ansvar, og hvor forandring gjennomføres for å forbedre det beste samfunnet, så bidrar dette til å forebygge sosiale problemer, sosial utstøting og at folk faller utenfor. Det en viktig årsak til at vi gjennom flere år har greid å forebygge at alt for mange faller utenfor og inn i kriminalitet. Hendelsene 22. juli gjør det viktigere enn noen gang å styrke frivilligheten og det sivile samfunn, sånn at man motvirker ufrivillig ensomhet og oppnår alle de store gevinstene, både for enkeltmenneske og fellesskap, av å være sammen og oppnå tillit til hverandre. Men den modellen under press, både økonomisk på grunn av større menneskeforflytninger, og at vi i mindre grad et homogent samfunn enn før. Og det skaper stort press på alle politiets samarbeidspartnere, enten det skole, Nav, kriminalomsorg, barnevern eller helsevesen. Og det skaper rom for flere konflikter mellom mennesker. Politiet kan aldri overta alle disse andres oppgaver, selv om vi lett peker på politiet når det oppstår et problem. Men samtidig så et synlig, tilgjengelig og nært politi en viktig bit som skal bidra til å korrigere en utvikling hvor noen bryter med samfunnskontrakten, som skaper utrygghet og mindre tillit mellom menneskene. De siste årene så har vi sett at tilliten til politiet generelt fortsatt høy, mens de som rent faktisk møter politiet har fått den redusert. Å styrke tilliten til at politiet greier å gjøre noe med den mindre tilliten folk har til myndighetens evne til å skape tryggere samfunn et felles politisk ansvar. Og da jeg sa at den nordiske modellen fungerer og et resultat av vekslende regjering og stortingsflertalls arbeid, så gjelder det like fullt politiets situasjon. Vi sitter i en situasjon hvor vi på etterskudd på å oppbemanne politiet for å matche kriminalitetsbildet ikke bare frem mot 2020, men også frem mot 2030. Og det må være utgangspunktet for enhver debatt at poenget ikke å skylde på hverandre, men at vi tar vårt felles ansvar og får til den styrkingen av politiet som vi alle enige om. Og hvis vi på tvers av partigrensene kan greie å enes noenlunde om den samme virkelighetsbeskrivelsen per i dag, og ikke havne i de evinnelige debattene om hvem som sa hva og hvilken regjering som ikke gjorde hva, da kommer vi et stykke på vei. Høyre har tidligere lagt frem en plan for hvordan vi kan øke antallet politifolk med 2000 innen 2016 ut fra nivået i 2009. Det realiserbart, men forutsetter klare prioriteringer. Etter 22. juli så alle enige om at beredskapen skal styrkes, men politiet kommer fremover ikke til å greie å bygge bedre beredskap samtidig som de skal ha alle sine dag-til-dag-oppgaver. Og derfor står fortsatt Høyres invitasjon om et forlik med Stortinget og Stortingets opposisjon om et forlik om politiets ressurser ved lag. Og selv om forslaget om egen sak om IKT til Stortinget har blitt nedstemt noen ganger, så står også det ved lag. Ikke som kritikk, men som et oppriktig ønske at Stortinget skal bli involvert, sånn at vi kan bistå alle de politimesterne som nå sliter med å oppfylle alle de målene som satt for dem innenfor rammen av for knappe driftsbudsjetter. Vi har hatt mange debatter om behovet for økt politidekning. Behovet har ikke akkurat blitt mindre, heller ikke etter den økonomiske krisen i resten av verden har bredt om seg og skapt stadig større usikkerhet. For finanskrisen medfører også at flere land foretar innsparing i sine respektive justisbudsjetter. Det medfører ikke bare økte utfordringer på kriminalitetssiden for disse landene, men også for Norge som en del av en åpen verdensøkonomi med fri bevegelse av personer, varer og tjenester. Lavere tilstedeværelse av politi i for eksempel andre europeiske land krever sannsynligvis høyere behov for økt politidekning og beredskap i rike Norge. Og Stortinget trenger rett og slett mer oversikt over utfordringene knyttet til reduksjoner i andre europeiske lands justisbudsjetter, betydningen av det og konsekvensene for Norge. Vi har ikke vært forberedt på de utfordringene de økonomiske forskjellene i Europa vil bety hva angår at folk søker seg jobb i Norge. Vi har ikke vært godt nok forberedt på at åpnere grenser medfører store utfordringer på kriminalitetssiden,
Og at politiet i samarbeidsland ikke greier å henge med i samme grad som før, vil også påvirke Norge, og det kan bety at analysene som ligger bak bemanningsrapporten har blitt mer utdaterte. Jeg har ikke tenkt å drive historieskrivingen utover å påpeke at sentrum-høyre-regjeringen påbegynte en opptrapping av plasser på Politihøgskolen som ble videreført etter en 2 års pause av Stoltenberg II. Og i etterpåklokskapens navn så burde selvfølgelig opptakene på Politihøgskolen under Bondevik begynt før, men analysejobben som ble gjort var sannsynligvis ikke god nok. Og i etterpåklokskapens navn så burde selvfølgelig heller ikke flertallsregjeringen ha ventet i 2 år med å fortsette den opptrappingen som begynte under Bondevik, selv om vi heldigvis alle partier har sørget for et rekordhøyt opptak på Politihøgskolen nå. Budsjettene til politiet har økt gjennom flere år, og vi må også stille spørsmål ved pengebruken. Det får vi mulighet til under neste interpellasjon. Det er grunn her til å understreke at oppgavene har blitt langt flere, og derfor har mange politidistrikt de siste årene gjennomgått nedbemanninger og sliter med å oppfylle alle Stortingets mål. I over 6 år så har vi hatt et flertall med mer penger til fordeling enn noen gang. Fasiten når vi skriver mars 2012 er at politidekningen ikke er der den burde være. Soningskøene vil samtidig antageligvis fremover gå oppover, og beredskapen var ikke god nok i samfunnet. Poenget er ikke med denne interpellasjonen å kritisere, men fordi det er den reelle situasjonen i vår sektor, og det bekymrer oss alle. Budsjettet for i år, som statsråden styrer etter, det vil dessverre høyst trolig gjøre at vi kommer enda mer på etterskudd i forhold til det som er et felles mål. Høyre foreslo nødvendige 400 millioner kroner ekstra for at vi kan booste politiets driftsbudsjetter, sånn at vi kan nå de målene regjeringen selv sier at den fortsatt har. Det er fortsatt lite tilfredsstillelse at Stortinget deltar i en slags quiz, hvor vi må gjette oss til hva som skjer. Jeg viser igjen til forslag om egen sak om IKT-satsingen, og at vi igjen foreslår en politistudie. Det er fortsatt forslag som jeg håper regjeringen kan vurdere. Det ble avsatt 80 millioner kroner til IKT i inneværende års budsjett. Men det var en start etter at Stortinget gjennom flere år har måttet gjette seg til hvor mye vi må bruke på IKT. Men når kostnadene er på inntil 250–350–400 millioner kroner, så startet altså 2012 reelt sett med 270–300 millioner kroner i minus til å ansette folk. Og 140 millioner kroner til nyansettelse er langt under halvparten av det IKT-satsingen antageligvis vil koste. Fremover så vil Høyre være åpen for strukturdebatt, men endringer skal bidra til å bringe mer politi og ikke mindre. Og vi bør lære av resultatene av den forrige politireformen, hva faktisk resultatene ble. Og det holder ikke at vaktlister ikke matcher det reelle kriminalitetsbildet, at avtaler om en ekstra times jobb ikke har klare føringer for hva det skal bidra av økt politikraft. Og i tillegg så må vi tenke nytt for å få flere synlige politifolk. Og der gjentar jeg igjen Høyres forslag om å få klare strategier for hva sivilt ansatte kan ha av såkalte sekundæroppgaver. Avslutningsvis, vi har hatt mange debatter. Vi kommer til å fortsette å ha disse debattene. Det er ikke for å være ubehagelig mot regjeringen, men fordi at hele Stortinget faktisk har de felles målene. Og vi har stilt tidligere spørsmål om hva som er de konkrete måltallene fremover, som kan vise at vi er på rett vei og ikke på feil vei. Og dagens VG viser vel med all mulig tydelighet hvilke utfordringer vi har. Derfor tillater jeg å stille spørsmål til statsråden om hvordan vil statsråden sikre at vi kommer enda mer på etterskudd hva angår politidekning.